Det med stor glede vi har fått med oss en av Norges aller hippeste artister. Her Ravi! Ja, velkommen hit, Ravi. Du har jo hatt stor suksess både som artist og som programleder for Landeplage. Og nå i høst så har du også hjulpet unge håpefulle i X-faktor. Hvordan skulle de gå frem for å lage en ny hitlåt? De må lage hits av gamle sanger, toppe lista mange ganger sammen, hva det for sanger. Ja, du har jo laget flotte hits av både Cheerio og Neste sommer. Hva det som skjer med sangene når du fornyer dem? Det som om sanger går til lege for jeg gir dem ravipregge. Akkurat. Så du vil da mene at uansett hvilke gamle låter vi spiller her i kveld, så vil du klare å lage nye hits av dem? Ja. Ja, det må vi prøve. Første kjærlighet bare å toppe VG-lista. Jeg ble en stor artist, fikk styrka livsknista. At jeg ble hitprofet fete ting som landet vet. For som Jahn Teigen ble jeg nordmenns første kjærlighet. Min første kjærlighet. Det var en Ravi fra en fragol som het Beate. Gjorde mer for meg. Jeg ville ut av sølibatet. En dama ville bare prate, og prate, og prate, og prate. I svake menneske, sier jeg. Svake menneske, hvorfor du så svak? Hvorfor du så svak? Du dummer deg ut, er sant som du gjør. Ta deg i nakken, hold deg unna nikotine. Og kokain, du må ikke røyke sokka dine. Jeg testet sjæl en gang, men jeg ble bare sliten. Det noe dritt å være høy når du liten. Svake menneske, du så svak, du så spang. Du svake menneske, saker at du... Sitter foran meg på første rad. Hun har blå øyne, bestandig glad. Hun klar for å komme dit hvor Ravi står og jaller litt. Lager seg en sommerhytte, bytter dit en god bit. Du forelsket i musikken og vil gnisse, gnisse. Jeg gir deg hitoppskriften til en liten rød spektisse. Har en drøm om å komme hjem dit en fremtiden. Fremtiden at alle nordmenn panter flaska sine. Har en drøm om å vinne frem. Så finner en boksa dine over en mørk glas. Jeg hadde en drøm om å bli A-lista på P3 og tjene millioner, ingenting fetere. Nå jeg i teten, den feteste i faget. Bare hør så kule låter jeg kan lage. Ja, vi elsker.